Ja, da skal vi prøve da å gå på mitt hus, så skal jeg vise hvordan dette huset ble. Ja, da går det selvfølgelig ikke an å gå opp der, men det er litt feil, men da skal jeg opp trappa på denne siden. Husk, skal du kjøpe Hypercamp, kontakt Kasper, Retro Kasper on Skype. Kasper er kulis, Facebook, så videre. YouTube. Nick? Han får klare seg. Nick! Hvordan går det? Hva er det for noen til kniv? Kjammen? Ja, så er jeg en bror da, som dere suger kukken til en annen person. Men det går fint det. Ja, ha det.